Det er tid for den årlige gutteturen. Vi skulle holde oss i vårt eget hjemland, og veien gikk til Nordland, eller var det Trøndelag? I så fall skulle vi prøve laksefiske for første gang. Et fiske vi bare har hørt rykter om at kreves en enorm mental styrke, siden man kan bli stående i elva og titte på flere hundre laks uten at den lar seg rikke. En mental styrke, fordi man kunne orke å kaste og kaste og kaste i flere timer, kanskje dager uten at fisken biter. Men så kommer øyeblikket. Øyeblikket som gjør at vi holder ut. Øyeblikket som vi alle elsker. Nå skal Espen kaste på en fisk. Den er stor, den er pen. Så får vi se. Han har fått laks. Ja, men lenger. Jeg tror jeg har dratt litt fort det nå. Og så skal jeg si, dra litt fort nå. Stopp. Dra. Åh, der begynte den å gå. På nytt. Og stiller seg tilbake i posisjon igjen. Mende litt ned. Hastighet. Kom igjen. Stopp. Dra. Da kom det faen meg ut en annen. Ja, han var etter. Ut på nytt. Du må ha fart på flua. Det er det som trigger. Ja, og så må du stoppe, og så bare la den dette ned her. La den dette ned. Mende ut litt. Vi hadde nå stått og kastet i nesten 8 timer, uten å kjenne en eneste laks. Dette er veldig frustrerende når du ser laksen stå på bånd, men også hoppe sprelsk rundt i elva. Vi var allerede inne i den mentale prøvelsen som laksefisker stadig opplever. Plutselig så kom det en gutt passerende på sykkel. Det viser seg at han var en meget ivrig laksefisker og hadde fått laksefiske med morsmjølka. Magnus het han. Alder, uvisst. Men et sted mellom 14 og 16 år. Han tente nytt håp i oss og tok oss med til et lite sted han kunne garantere laks i løpet av dagen. Magnus syntes vannet var vel temperert og skippa vaderne. Der sto han og pratet på inn- og utpust om ulike fiskeopplevelser han hadde hatt gjennom livet. Med den fiskeseven skulle man nesten tro at han har levd et tidligere liv. Det er tydeligvis en gutt som har stått dag inn og dag ut i elvene og fisket. Så skulle Espen, lengst bort i bildet, få sin første mulighet på laks noensinne. Nå har han laks. Der! Har han fisk på. Ja, hold fram. La han gå, vet du. Jævlig ikke hold fram. Bacon? Ja. Nå skal du bytte den jævla fortommen din. Nå må du slutte med det ørrethelvete. Faen! Det var feit og fin nå, vet du. Det var den matfisken. Det største laksen jeg har på. Ja, det er det. Faen da. Ja. Da har vi reist en ny elv, så nå skal vi teste litt her. Så håper vi at du får noe fisk da. Her går det både røye, laks og sjøørret, så vi skal prøve på det vi ser og finner. Så får vi se. Hva er det på? Litt av røye. Ja, får se på den da. Ja, vi må se på den. Tok på rødt et. Skal vi se på den? Skal vi ha bildet av den da? Skal vi se. Den var fin. Det er fisken sin.
Ja. Det var godt. Det var deilig. Hva var det han tok på? Kan du ikke vise flua? Dette her jo en såkalt... Hva faen hva det for En rød fisk? Jeg vet ikke hva det Ligner på røye under buken, da. Ja. Nei, men det lakseflue. Det laks. Jeg gikk jo jeg vil ha noe større. Ja. Men vi får kaste på. Ja, nå det bare ferdig på. Ja, nå liksom, det gått litt av skuldra. Ja, det godt. Ja. Det viktig. Det det. Ja. Ja, Espen, hva driver du med nå? Nå skal jeg ta på ny fortom. Ny fortom, ja. Ja. Hvor tjukk den da? Hva tjukker den da? 0,35 millimeter. 0,35. 9 fot. Så tåler 6 kilo. Så den fin. Den typen her. Ja, den skal holde den. Den skal holde for all den store fisken jeg har fått. Ja. Fluevalget. Fluevalg, da hører vi på lokalfolket. Så da bruker vi fargen svart, veldig blått, og litt sånn her. Da har vi både med krok på de, og så det tubefluer på de her. Dette fin størrelse. Tror vi da. Ja, tror. Det viktig å påpeke. Ja, elva rett bak her, og vi har liksom fått noen tips da. Det å stå og kaste. Ja. Det så enkelt, men også så vanskelig, fordi vi har jo stått litt, og det jo psykisk hardt. Ja. Hva du skal gå for nå, da? Nei, jeg vet ikke. Nei, men skal vi se da. Hva vil du tatt da? Nei, du snakket med noe med synk. Noe med synk, men noe med rødt og blått og svart, ikke det som har vært? Ja, konfetti, vet du. Og du ser foran, så det sånn metallgreie der, så den synker litt hardere da, enn en vanlig tube som bare av plastikk. Vi får se. Men vi skal i hvert fall prøve. Hvor stor laks det til da? Her tror jeg det alt fra det minste vi har sett har vært veldig liten. Ja. Så kan jeg si alt fra 500 gram til 6 kilo. Ja, cirka. Så det hadde vært gøy da å fått på en på 2 eller noe sånt nå. For min del har det vært moro å fått. Ja, vi satser på det. Satser på det, det det som målet. Ja, vi må ta vår første laks, ferdig snakka. Etter en fin tur i naboelva dro vi tilbake til kulpen Magnus hadde vist oss. Noe som skulle vise seg å være en riktig så god plan. Laksen hoppet rundt overalt, og denne gangen skulle vi virkelig få måle krefter. Der. Nei. Han var liten. Prøver. Fy faen! Den sterk, ass. Lille jævelen. Lille jævelen, sier jeg. Jeg kom bare med hoven, jeg. Ja, ja. Nei da, vi får bare få landa den først. Se på det da. Ja. Ja da! Ikke så svær, men min første laks. Min første laks. Og min første dag som laksefisker. Så gøy.
Skal vi ta den bort på der? Se på det, Espen! Nei. Kan du gå på ratatan her da? Han gir seg faen ikke, ass. Denne var lei, ass, i forhold til den der i går. Og fine farger. Veldig. Her. Tusen takk. Fy faen. Den var fin. Er ikke fin, Anna? Jo. Ja, ny elv, nye muligheter. Espen er så rask at den løper fra alt utstyr. Der står han og fisker allerede. Skikkelig på. Vi har sett masse laks på brua, så vi kjører. Hæ? Skal jeg gå på brua og se? Ja. Nå skal han ha meg til å spotte fisk for nå, vet du. Får ikke lov til å fiske selv. Han er ivrig nå, det er bra. Fått nytt mot. Rett ned her. Ja. Det står 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 laks. Står det der. Men frustrasjonen ved laksefiske inntreffer oss igjen. Vi så nok over 100 laks under denne brua, men dog helt klin umulig å hanskes med. Det var bare å lytte på tipsene som alle gir oss når det kommer til laksefiske. Kaste, kaste og kaste.